아이고. Får inn en tatte ski og gatt mellom oksa nå. Får begge beina dine over han. Prøv også å få ut venstrefoten din fra beina hans. Prøv så godt kan du ta ryggen hans og få til en naken kveling. Så må du få en beina dine under kroppen hans. Ja, den god. Den fin. Den fin. Nå må du komme opp på magen hans. Opp i holdegrep. Den god. Skvis knærne dine sammen, nå så han ikke kommer seg ut. Den ja. Pass hånda di nå. Ja. Sånn, ja. Det er ikke lov å ta tak i buksa. Ja, den god.